Nå er vi i Mallorca. Vi er i Portopalenza på Hotel Duva. Så grunnen til at vi reiser hit er egentlig for å slippe mye av det drittværet som vi kan være uheldige å treffe på hjemme i Norge. Og så får vi lagt ned en veldig god treningsjobb her uten at det koster veldig mye med tanke på vær og vind. Her når vi er her på Norge, så prøver vi å få gjort under all den treningen vi ikke får gjort hjemme i Norge. Prøver å få gjort under lange rulleskiturer og god barmarkstrening som det nå på slutten av høsten er vanskelig å få gjennomført med kalde, våte og tunge treningsdager hjemme i Norge. Så drar vi ned hit og så får vi trent helt optimalt den siste delen av barmarksesongen før vi skal over på snø. Så har jeg hatt ganske gode dager nå. Det har vært pers på antall kilometer på rulleski. Par superlange dager. Tre harde dager. Ellers har jeg ligget litt på solsenga og hentet oss inn mellom østerne. Jeg tror vi har ca. 40 timer på 8 dager nå. Så varierer det litt på kilometer. Jeg endte vel opp på 400. Nærmere 500 nå faktisk, som i dag. Enkelte har vel litt mer enn det. Lengste var vel 132,5, så det er jo min lengste ever. Så det var jo 30 grader også, så jeg var kokt fra time 2. Så det var en fin dag, men samtidig fæl. 29, ja. Drøye 130 kilometer på bursdagen. 132,5. Det er fint. Det er fin bursdag. Hva skal det være? Jeg gidder ikke nå. Ja, nei, men vi har legat på en veldig hög träningsvolym och jag tror att vi har som överlag en filosofi att vi inte vill gå alldeles för hårt, gå för tuffa ökter, utan det har varit mycket, mycket långt då, så det är ju tufft på ett sätt, men det har blivit många kilometer och flera pass över 100 kilometer, så jag såg på planen att det var lagt upp till ganska många timmar, det var sån rätt i underkant av 40 timmar. Så jeg hadde egentlig ikke tenkt å være med på så mye, men det ble det. Ganske mye i hvert fall. Ellers har jeg safet litt da, og kjørt et par økter i styrkerommet. Det blir litt mye staking når jeg ikke har herdet med så mye. Ja, nå har vi jo trent i lag, spist i lag, sola oss i lag. Det er klart man blir godt kjent på en sånn her samling. Det var bra det, å få en litt sånn her felles. Nå har det vært noen som ikke har vært med på de andre samlingene, men her har det vært hele gjengen. Og, ja. Det er god stemning. Alle blir fornøyd så lenge sola skinner, vet du. Litt av årsaken også til at vi drar hit til Mallorca er at vi er for det psykiske. Man får samlet litt D-vitamin, litt overskudd og litt motivasjon med det fine været inn mot vintertider. Samtidig som det er veldig godt å komme seg og gåre litt med gjengen før man skal ut og reise med hele vinteren. Vi får teste litt relasjonene i gruppa, og vi får vært litt på reise, teste det inn mot vinteren. Og vi
Etter to uker her så er man på en måte, så er man kommet tettere, og man har jo fått testet å være sliten sammen og fått testet å gå bra økta og dårlig økta sånn der, sammen inn mot sesongen. Det er faen meg bare stress det der. Mas. Enda mer mas. Ja. Hun kommer med hit da. Få veibesyrelse. Kart. Nei, ellers er det noe bra. Sol og jævlig varmt. Svett som en gris. Men vi trives da. Ja, veldig bra. Nå er vi på ville veier her. Satan! Ja. Det er godt hun fikk med seg et rekkebelte, tenker jeg. Og så ser du bare inn midt. Altså, det er jo en tunnel. Så jævla høne bort på her også. Ja, nej, men vi är ju ett nytt lag med många nya löpare och det har blivit en väldigt bra grupp. Nu var egentligen första gången det var riktigt så här, en riktig samling med många dagar tillsammans. Så det känns väldigt bra och jag är faktiskt positivt överraskad över hur bra nivå det är. Det är många som är nya på långlopp, men de har tagit det steget väldigt bra och jag tror att många kommer att överraska positivt i vinter. Jag har fått lagt ner grundarbetet nu. Så nå føler jeg egentlig med snart klar for sesong. Vi har jo hatt det første ordentlige hardøktor i dag, hvor vi har pushet hverandre. Tidligere i sommer så har vi jo hatt samling i forbindelse med rullekjøren, så vi har liksom ikke blitt så masse knallhårde økter sammen, så det var fint å få nå. Det er en solid gruppe vi har nå, så jeg tror det blir en god vinter. Aldri vært så mange gode løpere, tror jeg. Det er jevnt og bra nivå på alle. Så det ligger godt an. Ja, nu är vi ju en och en halv månad bort från säsongen och det mesta av det tunga jobbet är gjort, så nu är det egentligen bara göra rätta val och se till så att man kommer in rätt och sen får en bra formkurva som pikar på de viktigaste tävlingarna. För det är något jag har känt att jag måste få ut bättre, och även med ett lag samlat runt mig tror vi kan tillsammans hjälpas åt och nå de målen och förhoppningsvis vara där och fighta om segrarna på de största tävlingarna. Nå har vi fått lagt ned en stor innsats med mye god trening. Nå kan egentlig bare vinteren bare komme. Etter frokost. Klart for testløp i dag, så nå er det bare å se hvem som er mest nervøs for å komme på frokosten. Jeg tipper Vebjørn Moen er mest nervøs for å få kjeideng. Eller så tror jeg Stian Hovgaard tar testløpet til slutt. Jeg skulle ikke ha litt stå på kamera. Fy faen. Det er varmt, eller? Det blir så varmt i skoene. Vi har det på en sexy måte nå, Petter. Vi har det på en sexy måte. Da kommer du.
Jeg kommer opp på toppen, ja. Aha, på toppen. Sverd før ski. Her, nå har jeg noen ideer her. Ja. Her må reklamere litt. Tar vi på sweetbrillene her. Ikke sant? Ja. Sweetbriller. Filmen er å ta dem på meg, sånn her. Bare sånn. Cash og sånn. Den må jeg ta på nytt. Ok. Er du klar? Ja. Satan, det er så lyd. Det er bra. Ja. Eksempel på topp i det som støver smått godt, og så Vebjørn. Ja. Tragisk. Det er derfor det er tragisk. Vilke jævla armer. Så godt har du aldri vært. Super fremmevelt i deg. Han ble passe... Faren til Nygaard, da. Å, kom varm opp, ærlig. Fy faen, jeg! Du går bort! Hei! Jeg tar deg! Så takk for mygde! Slås! Åh, Katrina!